Hei, jeg heter Jonas. Jeg går tredje året på sykepleien. Jeg skal ha en presentasjon for dere om Fakultetet for sykepleie og helsevitenskap. Her på fakultetet så har vi 2200 studenter, vi har 240 ansatte, vi har kort vei mellom studenter og forelesere, vi har egne simuleringsenheter, og vi har et veldig godt og trygt miljø. Her på FSH så har vi flere bachelormuligheter. Vi har sykepleie, vernepleie, paramedisin og farmasi. Men vi har også etter- og videreutdanninger. Man kan begynne på etterutdanninger. Etter endt bachelor så har vi flere masterprogram du kan begynne på. Du kan begynne på master i spesialsykepleie, master i helsevitenskap eller master i klinisk sykepleie. Under utdanningen så har du en unik mulighet til å kunne få en internasjonal erfaring. Du kan reise til land som USA, Italia, Spania, Israel, helt inn til India eller rundt i Norden. Og for å kunne få dette til, så kan du søke på stipend gjennom Erasmus+, Nordplus eller Lånekassen. Det finnes flere studiesteder der du kan ta en bachelor i sykepleie. For eksempel her i Bodø, i Vesterålen, Mo i Rana, Namsos eller Levanger. Opptakskravene er generell studiekompetanse, eller minstekarakter 3 i norsk og matte. For mer informasjon om opptakskrav kan du gå inn på nord.no. Og vær sykepleiestudent. Utdanningen består av 50% teori og 50% praksis, noe jeg synes er veldig deilig, så ikke bare sitte bak pulten og pugge. Du lærer for eksempel om anatomi, lærer om kroppen, der du vil lære om hvordan nyren funker, hvordan hjertet funker, lungene, og så videre. Og så lærer vi om patologi og sykdomslære, der du lærer om forskjellige sykdommer og hvordan de påvirker kroppen og hvordan vi skal behandle dem. Og så vil du lære om farmakologi, som er læren om medisin, og litt om samhandling i helsetjeneste, og mye, mye mer. Etter endt utdanning så har du utallige jobbmuligheter som sykepleier. Du kan jobbe på sykehus, sykehjem, hjemmetjenesten, legevakta eller i psykiatrien. Men du kan også jobbe som en leder på forskjellige avdelinger, omsorgsboliger, ambulansen, eller sånn som jeg har tenkt det, å bli redningsmann. Hvis du ønsker en veldig variert studiehverdag, eller en variert jobbhverdag, så vil jeg anbefale sykepleie til deg. Nå skal du få se litt om sykepleieutdanningen her ved Nord Universitet. Hvem er der for de som blir syk og trenger omsorg? Hvem hjelper de eldre som føler at hverdagen blir vanskeligere enn før? Og hvem står sammen med de som går igjennom både mørke og lyse stunder i livet? Hvordan ville egentlig verden vært uten sykepleiere? Som sykepleier er du omsorgsperson som hjelper andre gjennom livets mest avgjørende øyeblikk. Når du blir syk, skadd eller pleietrengende, kan du være den de stoler på når de trenger det som aller mest. Du vil også være med å dele de mange gode øyeblikkene i livet. Du vil se syke mennesker bli friske igjen. Se nytt liv komme til. Vær med å skape glede for de personene som har en tung hverdag. Jeg ønsker å bli sykepleier fordi at opp gjennom de siste årene så har jeg oppdaget det å bringe glede til noen som er lei seg, noen som er litt nedfor. Få dem til å flire, smile, bare noen få sekunder, så blir jeg så glad at jeg har lyst til å jobbe resten av livet. Det beste med å studere sykepleie på Nord Universitet, det er nok folkene du menger deg med, og det er lærerne. Lærerne de er jo ofte sykepleiere selv. De har vært sykepleiere før de ble forelesere. Og de har utrolig mye å bidra med personlige erfaringer, de også. Så det er veldig spennende å høre på. Etter utdanningen så har jeg lyst til å gå inn i Forsvaret som redningsmann. Ellers så har jeg lyst til å gå inn i ambulansetjenesten. Nord Universitet har over 100 års erfaring med utdanning av sykepleiere. Dette garanterer at du får en toppmoderne utdanning av høy kvalitet som gjør deg klar for å komme i gang med karrieren din. Halvparten av studietiden er du i praksis, der du kan få utøve teorien i virkeligheten. Dette gir deg en viktig kompetanse med svært gode jobbmuligheter i fremtiden. Som sykepleier er du kvalifisert til mye flere jobber enn du tror. I tillegg til å jobbe som sykepleier på institusjon, kan du jobbe med psykisk helse, bedriftshelsetjeneste, administrasjon og helseteknologi, for å nevne noen.
Senere kan du også velge mellom mange videreutdanninger om du vil spesialisere deg etterpå. Som sykepleier har du en meningsfull jobb der du hjelper alle typer mennesker i forskjellige situasjoner og faser i livet. Har du lyst til å ta det ansvaret? Søk bachelor i sykepleie på Nord universitet. Neste bachelor er farmasi. Under farmasiutdanningen så vil du i løpet av studietiden din lære om fremstilling av legemidler, hvordan legemidler virker i kroppen, og hva legemidlene skal brukes til. Og sentrale deler i studiet er kjemiske, farmasøytiske, biovitenskapelige og samfunnsfarmasøytiske emner. I tillegg så er det to felles emner med fokus på tverrprofesjonalitet. Og i løpet av utdanningen så har du 17 uker obligatorisk praksis i apotek, og du har masse utvekslingsmuligheter. For å komme inn på bachelor i farmasi, så har du forskjellige oppdragskrav. Noen av de er generell studiekompetanse. Matematikk er 1, kjemi 1, fysikk, biologi og kjemi 2. Mens mer om dette finner du på nord.no. Det er stor etterspørsel etter farmasøyter, som gjør at du har mange jobbmuligheter. Og du har veldig gode lønnsbetingelser. Du kan for eksempel jobbe innenfor apotek, sykehus, forsknings- eller kontrolllaboratorium, legemiddelindustri, grossister, utdanning og forskning. Vil du bli en ekspert på legemidler? Som student på bachelorstudiet ved Nord universitet lærer du alt om hvordan legemidler lages, håndteres og brukes i behandling. Du lærer deg hvordan midlene virker i kroppen og hvordan du veileder dem som skal bruke dem. Når du er ferdig å studere, så har du en ettertraktet kompetanse som gjør at du kan jobbe på apotek, i sykehus, på laboratorium eller i legemiddelindustrien. Utdanningen i farmasi er både praktisk og teoretisk rettet. Du får studere i klasserom, eksperimentere på laboratorium og være i praksis i apotek. Her blir du forberedt til å gå rett ut i jobb. Jeg personlig er interessert i å studere farmasi, fordi det er snakk om hvordan legemidlene er laget, hvordan er kjemien satt opp, hvordan de brukes, hva slags bivirkninger man får av de ulike legemidlene. Så hvis du er interessert i hvordan kjemien, hvordan bruken av de ulike legemidlene, så er det noe for deg. Miljøet i klassen er veldig bra. Alle elevene er åpne. Vi hjelper hverandre med alt mulig. Vi stiller spørsmål til hverandre, går gjennom pensum sammen når vi sitter i biblioteket, når vi sitter i de ulike grupperommene. Lærerne er veldig tilgjengelige på e-mail, på kontorene, så vi bruker ofte å gå opp til dem og bare stille om de spørsmålene vi lurer på. Og vi får tvert svar på det vi lurer på. På studieprogrammet i farmasi vil du bli kjent med forskere og lærere med stor kunnskap om faget. Enkelte av fagene våre går også på engelsk, og der vil du bli kjent med utvekslingsstudenter fra andre land. Du kan også dra på utveksling og ta deler av studietiden din i et annet land. I kulturbyen Namsos blir du del av et aktivt studentmiljø med studenter fra hele landet. Vi på farmasi har en egen studentforening, Project, som arrangerer fagkvelder, karrieredag, quiz og andre artig. Samtidig som vi holder kontakt med arbeidsgivere for å gi oss best mulig jobbmuligheter etter studiene. Vil du bli med? Søk bachelor i farmasi på Nord universitet. Neste bachelor vi tar for meg er bachelor i vernepleie. Dette er en ny utdanning her i Bodø, men du kan også gå den i Namsos. I løpet av studietiden får du kompetanse for å kunne bistå brukere med ulike hjelpebehov til å leve selvstendige liv som aktive deltakere i samfunnet. I dagens samfunn er det stor mangel på vernepleiere, og de fleste jobbene er innenfor helse- og velferdstjenester. Noen eksempler på det er kommunale helse- og omsorgstjenester, spesialisthelsetjenesten, oppvekst- og utdanningssektoren, velferdstjenester og arbeidsrettede tiltak. Opptakskravet til denne bacheloren er generell studiekompetanse. Synes du det virker interessant å jobbe med mennesker, så har vi flere utdanningsmuligheter her ved FSH. Og er det noe du lurer på, så er det bare å spørre i chatten, så skal vi besvare dem så godt vi kan. Husk søknadsfristen 15. april, og lykke til med studievalget.